pacify with them. Jag har med mig min co-host Julesy. Biologiska son till Luke Cage, jag visste den skulle komma AKA från sig. AKA biologiska son till Luke Cage. Netflix-show hans blev cancelled, men han är här nu. Det show här blir inte cancelled. That's for sure. Men vi har en väldigt, väldigt, väldigt speciell gäst med oss idag. Så vi är väldigt heldiga för att ha henne här idag. Vi har väldigt mycket vi vill snacka med henne om, som vi har lyst att hon ska dela, för hon har upplevt väldigt mycket. I en relativt ung ålder och har fått i väldigt mycket kult. Så det är otroligt gøy att få lov att ha henne här. Så egentligen, without further ado, så vill jag introducera The Fly, The Swaggy. Ida Broen, välkommen till på Ekte Podcast. Tusen tack för att du kom. Hur går det? How you feeling? Bra. Lite nervös, jag har aldrig varit med på en podcast eller valt att säga nej till det. Men, är det här första gången du är på podcast? Ja. Wow. Det är sjukt. Tusen tack för att du kunde komma. Tänk på helgen vi är då. Ja. En liv. Exklusiv. Wow. Det är dritfett. Men det är egentligen för att vi är goda vänner, det känns riktigt. Ja. Det är det riktiga ögonblicket. Det är liksom, när vi snackade om att göra det här så var det sån, vi gick igenom en lista över vilka gäster vi ska ha med och vem är det som hade varit dope att ha med på showet. Och du var liksom bland de första vi tänkte på då. Ja. Tack. Det är kul att snacka med människor som är i vår omgångskrets som har fått i mycket kul och bara dela idéer och tankar och erfaringer med dig. Ja. Så det är det vi hoppas att du kan dela med oss idag. Vad heter en jag kände dig lite liksom i ett par år nu och sån. Det snär jag visste du var från Bodø och du har fortalt mig du var från Bodø så jag bara vet lite om uppväxten, hur det var att bo i Bodø då. Ja. Bodø represent. Ja, jag växte upp i Bodø. I ett väldigt tryggt miljö. Mm. Jag har flyttat lite fram och tillbaka från Larvik och Bodø, men jag växte upp i Bodø från jag var 2 år tror jag. Hoppas jag inte säger något fel nu för det hör mamma det. Shout out till mamma. Jag växte upp i Bodø och gick på barneskola där och hade det väldigt tryggt och fint. Och det var väldigt lite miljö. Ja. I natur var liksom växt upp med att gå i fjällen och vara ute hela tiden då. Så du var väldigt sportig. Jag växte upp i en väldigt sportig familj. Mm. Så jag liksom växte upp med att dra på skiferie föran och dra till syden. Jag växte upp med att liksom vara ute i naturen. Det var liksom det vi gjorde. Den känslan att liksom stå på ski är en helt annan känsla än att ligga i sol. Jag liker att ligga i solen. Mm. Men det bara gav mig en helt annan frihet. Mm. Sån, så du liker naturen och outdoors liksom, outdoor life. Det är väl där allt stammar ifrån och där är liksom stammar ifrån med min allt jag driver med och stil min då. Ja. Mm. Så att växa upp i Bodø är kanske det bästa som har skett mig och det har gjort att jag på något sätt har fått sån trygg bas i vem jag är och funnit ut vem jag tror att norrlänningar är de bästa. Men vi har liksom en helt annan måte att vara på med varandra och visa respekt för varandra då. Føler jeg, ikke att man inte gör det här nere, men det är en helt annan sån närhet. Yeah. Mm. Ja. Så under den uppväxten, hvordan var du på barneskolan? Hvordan var Ida på skolan liksom, lille Ida? Alltså det där är en lång historia, men long story short då. Jag snackade med mamma för jag kom hit och så sa jag till och tror att jag kan si att för det har alltid varit jag har inte följt mig utanför, men jag har följt mig utanför för att jag har varit annorlunda. Mm. Och alltid liksom tullat i klassen, varit den som har sagt ting högt. Och det är lite gøy att sitta här nu och bara tänka sån de som ser på nu som gick med mig på skolan som trodde att jag inte kom att bli en dritt för att jag turte. Jag blev kastad på gangen med en av mina bästa vänner som heter Katrine. Mm. Och jag huskar bara vi hade en lärare som hette Runar och jag huskar han måste ha tänkt så mycket rare ting om mig då. Mm. Bara sån jag turte viska teamen och ropa till guttarna och liksom har alltid varit utåtvänt då. Men fortsatt visst respekt och jag tror det är väldigt viktigt att följa med i teamen men också det att liksom jag sa att mamma är väldigt rar. Och jag älskar det för rar är inte ett dåligt ord. Mm. Jag tror väldigt många ser på rar som att man liksom det är negativt, men jag vill vara rar. Ja. Och jag är liksom bara Ida.
bare å gi da. Men jeg er meg selv da. Mm. Og jeg husker liksom bare måten jeg var på rundt folk, der folk kanskje tenkte sånn, å herregud, hva er det hun kommer til å ende opp med? Mm. Men så sitter jeg her i dag, og det er så sykt digg å si det høyt at jeg har fått til mine ting da. Mm. Og bare hvis sånn, ok, det er egentlig alle de som hører på, og hvis man føler seg utenfor, eller liksom på en måte kanskje ikke føler at man passer helt inn, så egentlig det er bare det aller beste man kan føle på. Ja. Mm. Fordi jeg tror det er de som får til de største tingene. Riktig, bare fortsette å være det selv uansett hva. Ja. Så hvor tidlig i under barndommen var det at du ble opptatt av mote og det å uttrykke deg gjennom fashion? Hvor tidlig skjedde dette liksom? Jeg har liksom vokst opp i en familie som er veldig sporty. Ja. Og fra jeg vært lite, jeg har liksom sett på bilder, jeg skulle ønske vi kunne vise bilder her nå, men jeg har liksom... Jeg kan vise det på skjermen og popper opp. Ja. Jeg gjør det. Jeg har liksom vokst opp i en sportfamilie som har på en måte kledd meg opp i kule tracksuits. Ja. Og vi, og mamma og pappa er de kuleste bildene med liksom Adidas-capser, Adidas-genser og Essex-sko. Og liksom det hele den, det føler jeg liksom var starten på hvordan jeg skulle vokse opp. Også det at jeg var ute i naturen og liksom fikk følt på det, for det er der alle mine sånn ting stammer fra. Så selv om jeg kler meg som jeg gjør i dag, så har jeg liksom alltid de sportige tingene i det. Mm. Og det er på grunn av at jeg liksom har vokst opp rundt en pappa som liksom de eneste, altså det er ikke så mange jeg kjenner som på en måte har en som har en familie som kanskje har gått sånn hele, eller kledd seg sånn hele livet da, men noen mamma og pappa har liksom kledd seg i sportige ting. Mm. Så jeg husker pappa sine favorittmerker er liksom Love Alpine, North Face, Arc'teryx, Salomon, liksom alle de typer merkene som nå også liksom har blitt poppet igjen det, da. Kommer det fra at de var så opptatt av liksom friluftsliv og naturen og stå på ski og sånne ting? Ja, liksom de tekniske tingene. Ja. Og tanta mi har liksom alltid vært sånn, hatt de kuleste tingene og de mest tekniske, beste tingene da. Som på en måte kanskje ikke er liksom det mest trendige da. Men det er kult å ha noe derfra. Jeg finner masse sånn på loftet. Når jeg har vært på loftet så har jeg funnet masse sånne gamle ting. Gamle jakker, og sko, og det er gøy. Men jeg har liksom alltid vært en guttejente. Men jeg har liksom vært gjennom veldig mye epoker, og det tror jeg alle kan føle på. Mm. Og jeg husker veldig godt når jeg bodde i Bodø, og vi dro på tur til Larvik. Mm. Og jeg var innom en skatershop i Larvik, og fikk kjøpt meg en sånn blå genser, med sånn tyggegummi-ting på. Og okay. Det er at jeg husker ikke hva det merket er, men jeg husker den var sånn svær baggy, og det var liksom det første jeg følte sånn, oi, den her, det her er sånn jeg vil kle meg da. Jeg har alltid stått på snowboard og ski, så jeg har liksom blitt dratt inn i det miljøet tidlig da. Så alle de type merkene og klærne der har jeg liksom fått derfra, men alle har vært gjennom epoker, jeg har også kledd meg liksom mer jentet, mer guttet, på grunn av også miljøet og trender som har vært i mine gjenger da, omgangskretser. Hvilke øyeblikk var det du tenkte sånn, dette her skal jeg jobbe med fashion, det her er, this is me, liksom, dette her er Ida? Når du... Jeg tror liksom aldri jeg liksom, jeg har jo hatt øyeblikk der jeg har følt sånn, ok, mote, det, jeg har alltid vært motebevisst. Jeg har liksom helt siden vært lite, og mamma liksom, har vært helt sjukt flink til å ta bilder hele oppveksten min. Riktig. Så jeg har helt, jeg har liksom alltid tenkt sånn, mote er noe jeg interesserer meg for, også fordi at jeg kommer ikke fra mote-familie, men man har vært opptatt av liksom bra ting da. Ja, og de opplevelsene du fortalte om, at det der med liksom at de hadde North Face og de tingene, det var vel med på å inspirere deg og bli opptatt av de tingene? Jeg tror jeg tatt det mer opp nå i senere tid. Ja. Så sånn, barneskole og ungdomsskole, så blir man jo på en måte bare kledd opp i noe. Yeah. Mm. Så mine kids kommer ut og blir eller mine future kids. Jeg har liksom hatt mine opplevelser oppover gjennom tida, men jeg tror liksom ikke at jeg fant helt ut hvem jeg var før, mer mot videregående, slutten av videregående. For det var da på en måte man kommer ut av det der skallet, og på en måte bare kan være seg selv, og tørre være seg selv. Mm. Men jeg har liksom alltid stått imot det, men vi har alle liksom vært gjennom epoker der vi liksom har prøvd ut nye ting for å se om det passer oss. Ja, for å prøve å finne deg selv også. Ja, ja. Men jeg tror at liksom det første møtet jeg hadde med det var liksom gjennom snowboard, og jeg har også spilt håndball hele min... Har du spilt håndball, ok? Hele min oppvekst. Mm. Eller ikke hele min oppvekst, men mesteparten av min ungdomsår da. Så jeg har liksom alltid vært i treningsstressa og joggesko og liksom vært opptatt av det. Så det tar jeg liksom veldig tilbake i den stilen jeg har nå. Jeg spilte håndball og fotball. Mm. Og fotball, ok. Hvilken posisjon var det du spilte da og fotball? Jeg var, kan dere gjette hva jeg var?
Jeg tar midtbane. Jeg var keeper. Keeper? Ja. Ok. Men jeg har liksom alltid vært veldig tøff og turt og vært der ute. Ja. Liksom. Mm. Jeg var veldig god, men jeg måtte liksom satse til slutt og bare velge håndball. Da. Så du valgte håndball til å satse i? Du følte det mye bedre? Og... Jeg følte at det var mer riktig, og jeg følte liksom at jeg hadde et sånn... Var du keeper der også i håndball? Nei, da var, spilte jeg mest venstreback, og noen ganger midtback. Men jeg var veldig god. Ja. Og jeg husker jeg sa i et intervju... Ja. Hun mamma har spilt i Eliteserien, så det en liten serie til henne. Seriøst, Moren din spilte i Eliteserien? Ja, det er grått, ass. Wow. Helt til 90... Eller, nå håper jeg ikke sier noe feil. Helt til, til 94, eller kanskje litt lenger. Jeg vil ikke si noe feil, nå blir sikkert mamma sur på meg, for jeg bruker å si feil. Men hun var veldig god. Så jeg husker jeg sa i et intervju sånn, jeg skal bli bedre enn mamma. Ok. Men jeg ble aldri bedre enn mamma, så det sitter jævlig langt inne nå. Ja, ja. Hun tar opp det når hun har mulighet. Ja, hun tar det opp veldig ofte, og det vet hun. Men ja, så det har formet meg veldig. Og det å vokse opp med idrett tror jeg også er veldig viktig, og det har liksom formet meg også som, til å bli den liksom inkluderende teamspilleren som jeg har blitt da. Ja, så mye har hjulpet meg ganske mye. Det er sånn, jeg kan basically si hvorfor jeg er her nå, er på når jeg spilte basketball. Mm. Jeg hadde ikke blitt kjent med så mange folk som nå, og jeg hadde ikke vært her med Jay og sittet og pratet med dere. Mm. Så jeg er evig takknemlig for basketball, de folk jeg var med, og alle de kontaktene jeg fikk. Ja. Det er jeg tror det er der man liksom lærer det meste fra i tidlig alder. Da. Og det ser jeg tilbake på nå, og bare tenker sånn, shit, jeg er glad for det. Mm. Mm. En ting som jeg, en veldig viktig ting da, som jeg har lyst til å snakke med deg om, er at så lenge jeg har skjønt deg, så er det en ting som du som har vært veldig tydelig da, fra din side, og det er det at du mistet pappaen din i en ganske ung alder, som selvfølgelig naturligvis har påvirket deg veldig sterkt, og som jeg sa, så lenge jeg har skjønt deg, så er du tydelig på hva han betydde for deg, og du sørger for å holde minnet hans i livet da, gjennom sosiale medier og gjennom... Jeg tror de som liksom har kjent meg lengst, har også, eller følt meg lengst da, har liksom visst at det er sånn jeg på en måte startet mye av plattformen min da, for å bruke min stemme. Yeah. Og fordi jeg tror at veldig mange trenger å høre at vi hører jo sånn, alle har en bagasje, alle har gått gjennom ting. Mm. Men det å liksom få det så personlig, at man skjønner at liksom, det skjer, og det skjer med folk vi kan relatere til. Yeah. Og da er det enklere å på en måte ikke føle seg alene da. Så for meg var det en sånn, selvfølgelig for min egen del, men også liksom alle som hørte på. Men kan du si noe om hvordan deres forhold var da? Altså, hvordan var ditt... Altså, jeg har jo vokst opp i en veldig trygg familie. Det har alltid vært meg, mamma, lillebror og pappa og meg. Ja. Jeg sa det kanskje to ganger, men det har alltid vært oss fire. Så, og det er veldig takknemlig, for jeg husker liksom hele oppveksten min. Folk var sånn, her er foreldrene dine fortsatt sammen. Mm. Jeg var sånn, det er ingen... Altså, det har alltid vært oss fire. Det var, liksom, det var uvanlig på en måte. Ja. Og liksom alltid hatt det trygt. Pappa har alltid liksom vært den tryggeste på en måte klippa i livet vårt da. Mm. Og kan du og bare nevne veldig... hvor gammel du var når du mistet han? Da gikk jeg første året på videregående. Jeg var 16, jeg ble 17. Ja, ok. Og jeg tror liksom på den alderen der da du liksom trenger de mest, og da du på en måte skal ha den støtten rundt deg, jeg tror det er liksom det jævligste du kan gå igjennom. Og jeg tror liksom det er det tøffeste et menneske kan gå gjennom da, på den tiden. Fordi det er da man liksom skal ut og vokse, det er da man skal lære, det er da man skal ut i voksenlivet. Men jeg var 16-17 når han gikk bort. Da. Jeg gikk på videregående. Jeg husker jeg satt på skolen. Jeg husker, eller hele opplevelsen var liksom at jeg husker han pappa alltid vært så tøff. Det var ikke sånn at når han kom hjem fra jobb, så var han rett ut, han skulle rett ut og gjøre ting. Riktig. Men plutselig så begynte jeg liksom å komme hjem fra jobb, og så lå liksom pappa på sofaen. Og så jeg på mamma bare, hvorfor ligger han på sofaen? Liksom, man skjønte at... Det var liksom, uvanlig. Ja, og det er rart å se liksom, et menneske som er så tøft og liksom, så sterk, og som du ser på liksom, som klippen i livet ditt, plutselig liksom, at en sykdom da, som vi ikke visste da, skulle kontrollere et menneske så hardt. Da. Ja. Og hvordan det på en måte... Det bare tar hele kroppen din. Mm. Men jeg husker at jeg satt... Jeg satt i... Jeg er veldig åpen om det, og det tror jeg er veldig viktig. Mm. Men jeg satt i naturfagsteamet på skolen, og så husker jeg husker så godt, jeg husker liksom hvordan det så rundt, hvordan ting så ut rundt meg. Jeg husker jeg satt i timen, og mamma ringer meg, og jeg skjønner at noe skal skje da. Ja. Og jeg får en telefon, og mamma sier at jeg må gå ut av klasserommet, og, de første, og det hun sier til meg i telefonen, liksom,
Han pappa har fått kreft. Ja. Men det här kommer att gå bra. Ja. Det kommer att gå bra. Wow. Och det huskar jag så gott. Jag huskar liksom, jag satt där och bara sån, jag vet att det här kommer att gå bra. Mm. Det är liksom inte något snack om någon annan, för jag har liksom den tuffaste pappan och alla liksom väninna mina alla ser ju upp till det förhållande jag har haft han då. Men han blev sjuk och blev lagt in väldigt fort på Rikshospitalet och vi var väldigt nära i hela processen. Och jag har liksom aldrig snackat om det som på en podcast för, men det är väldigt fint för jag tror väldigt man kan finna stötte i att det liksom, att det sker. Och jag huskar han blev lagt in på Rikshospitalet. Och jag bara huskar den finaste upplevelsen jag haft med sjukvårdare. Jag vill faktiskt bara säga si det högt för de sjukvårdare på det sjukhuset där var helt helt fantastisk. Mm. Och måten de liksom tog vare på pårørende och pappa då. Jag bara som du får en liten familj där. Men helt från pappa blev sjuk så gick det han det gick ju bättre med han och så fick han en infektion som gjorde att han måste operera. Ja. Då hade han varit sjuk i 5 veckor. Mm. Och då då blev han sent, jag huskar mamma sa det, då blev han sent in på operation. Mm. Och han skulle operera bort den infektionen. Men det var sista gången jag snackade med pappa. Mm. Och det var liksom den sista gången jag liksom skulle veta att den nu liksom jag ska klara mig alene då. Ja. Jag följer med dig 100% för det. Jag har också gått igenom en pen och miste far min också när jag gick i vidaregående. Och det är helt riktigt det du säger, det är som hur gammal var du då? Jag var 17, jag skulle bli 18. Damn, så det var egentligen nästan på samma ålder. Ja. Så det har ju så wow. För mig det gör något med det. Ja, för mig så var det sån okej, det var alltid mamma men han var där lite in i bild och här och där och sån, men det traff mig på en helt annan måte än det jag trodde oss. För nå sån efterhand så lade jag märke till sån jag trängte han faktiskt sån mycket mer än det jag trodde. Det är men trygge farsfigur man har, man tänker liksom kanske inte på det för också liksom man kanske inte har det där längre. Mm. Att man faktiskt känner liksom värdien i att ha en pappa. Ja, och det tog mig som 2-3 år för jag kom mig verkligen över det. Mm. Sån du måste bearbeta det. Ja, det var sån 2-3 år. La oss si jeg ikke så faren min, så tenkte jeg, oh shit, fordi vi hadde ikke så bra for vi møtte hverandre, så jeg, oh shit, jeg må ringe han, og si det jeg skal ringe han, så husket jeg han var død, og det traff meg sånn, oh shit, så, men jeg fikk jo sånn, en life lesson av det, at, ja, han, før han døde, så hadde ikke vi så bra forhold, det var sånn, vi hadde kranglet, og så snakket vi ikke, og så døde han, og så var jeg sånn at, ok, fra nå, alle folk jeg kjenner, til og med hvis jeg, så ska jag uansett ha ett bra förhållande till dig. Mm. Kanske vi är oeniga, men vi ska se öga till öga för jag vet inte vad som sker med dig. Det här är akkurat det jag står för. Jag säger det så ofta jag kan bara sån livet har ingen garanti. Ja. Och man vet aldrig vad som sker imorgon. Mm. Mm. Så hvis man kan se si att man är glad i någon och jag har sagt det inte så länge sedan jag sa det till väninna bara. Jag syns du ska ringa väninna dig och si unnskyld. Mm. Mm. Jag har alltid varit sån världens större person. Ja. Si unnskyld, tør och liksom lägga dig flat för allt kan ske. Vi ser vad som sker i världen akkurat nu. Yeah. Vi har ingen garanti och vi har ingen liksom vi vet inte vad som sker imorgon och det är så viktigt att tänka på det. Yeah. Men jag tycker man känner det liksom för ting sker. Ja, ja, det är helt riktigt. Du inser det inte för efter att du har tappat det eller sån. Nej, så när pappa blev sent på den operationen så var det liksom då visste att nu må jag liksom kanske klara mig alene då. Mm. Ja. Och bara för att liksom förklara det färdigt för att det är väldigt fint. Och jag tror liksom det är väldigt viktigt för mig att si det högt för det är så många som går igenom det och det är aldrig någon man kan si fel. Så jag känner att för mig är det sån när han då på måte låg där och han låg i koma i 7 dagar och jag satt och sån varje ens dag och jag kan känna alla de känslorna jag kände på när jag höll han i handen och jag visste att den styrken han har inne i sig och det hör jag fortsatt bara sån Ida han Geir är i det en varje ens dag. Mm. Jag kan se alla styrkan och egenskaperna han i sida. Mm. Och jag sån jag tror på att han lever vidare i mig då. Mm. Men jag satt där och det var också som en film. Och det är sån det är så jag tror det är viktigt att säga det högt för att det sker. Och det är liksom jag satt där och höll pappa i handen och plötsligt så ser man på en film liksom att ting börjar svikta och plötsligt så stoppar liksom hjärtat och så är det den starka pappan där plötsligt bara plötsligt är han inte där längre. Mm. Och plötsligt så sitter man där alena. Och så tänkte jag, så såg jag på mamma bara, okej, nu är det faktiskt bara mamma och lillebror min. Mm. Och jag tänkte, hur i fan ska det här gå? Ja.
hvordan skal vi klare oss nå? Mm. Fordi en ting jeg synes var veldig interessant, som du har fortalt meg, og som jeg setter pris på at du har fortalt, som jeg ikke visste fra før, er jo det at, kan du si litt om hva faren din faktisk jobbet med? Ja. Hva er det han gjorde, liksom? Hva var det pappaen? Det er litt gøy, det der. Jeg sier ikke det så ofte, men pappa var fengselssjef. Jeg tror veldig mange dømmer utifra det. Han var fengselssjef. Mm. Ja, for man tenker liksom, jeg har hatt det så strengt og sånn, ja. Men jeg har liksom kanskje hatt det alt det motsatt. Eller jeg har hatt det strengt, men jeg har hatt det veldig, veldig, veldig nært og veldig fint. Og jeg har lært ekstremt mye av en pappa som har jobbet med det. Mm. Og når, det er veldig fint å nevne det, men når han pappa, jeg husker veldig lite fra den tiden etter han pappa gikk bort. Og jeg husker veldig lite av det som skjedde, for det var et sort hull. Men, og det var et sort hull i 2-3 år, hele videregående. Men jeg husker så godt, liksom, bare det med at etter at pappa gikk bort, så skrev justisministeren i Norge, Knut Storberget, på den tiden, et innlegg, minneinnlegg om pappa i Aftenposten. Wow. Oh, shit. Og det fikk meg bare til å tenke sånn, hvor viktig. Jeg har alltid visst at pappa har gjort store ting, og liksom, han har jo alltid vært der ute, sånn som jeg er nå. Jeg føler liksom jeg er pappa i meg selv, men jeg har liksom, han har liksom gjort så mye store ting da, og før han døde så hadde han startet et, eller i det innlegget så skrev jo han det samme da, men han klarte å starte sånn rehabiliterings-rusmestringsenhet oppe i Bodø, som på en måte står for egentlig alt det som hele min oppvekst handler om. Det er liksom å se enkeltmennesker for det de er, og forstå at selv om du har kommet på kant med samfunnet, så fortjener alle en sjanse. Du fortjener en ny sjanse, ja, definitivt. Så og, det er jo helt sinnssykt kult. Ja, at han skrev det innlegget og liksom ringte om mamma, liksom, så mye kjærlighet vi fikk etter det. Det har liksom også gitt meg mot å tenke sånn, faen heller. Mm. Jeg satt og tenkte etter det, jeg husker det så godt, jeg bare, enten så kan jeg la det her knekke meg, eller så kan jeg bare tenke, jeg skal faen meg få til hva faen jeg vil. Yeah. Ja. Sånn, jeg har liksom sprukt. Så det var et slags vendepunkt for deg? Ja, man får den følelsen der, altså. Jeg føler helt med deg der. Og liksom jeg har tenkt sånn, jeg skal bruke styrken min som... Du gjør om sorgen din til styrken min. Og jeg liksom skal bruke det som hele min plattform og min liksom base. Ja. Mm. Snakk inn i mikken. Ja. Hele min base for liksom hvordan jeg skal bygge opp det jeg driver med, da. Ja. Og jeg tror også det er viktig å liksom tenke sånn, for meg er sånn, den kontrasten å plutselig skulle være mamma, pappa og lillebror, det at mamma klarte å være mamma og pappa i en person og ta alle avgjørelser, det har også gitt meg helt sykt mye styrke til å liksom bare tenke sånn, hvis en person kan klare det, da kan jeg også klare alt jeg vil. Da. Mm. Men nå går lillebror min i pappas sine fotspor og skal bli fengsel. Okay, wow. Fengselsbetjent. Jeg er veldig stolt av han. Kjære til lillebror. Heftig, ass. Og han, jeg er så stolt av han. Men det er sånn, apropos det å gå gjennom ting, sånn, vi reagerer alle forskjellig, og sorg er veldig individuelt. Mm. Og sånn som lillebror min gråt nesten bare til meg, men jeg gråt hver dag. Jeg gråt fortsatt hver dag. Ja. Og når jeg snakker om han pappa, så er det akkurat som han lever her. Jeg snakker om han som at han er her hver eneste dag og rundt oss. Fordi... Du føler den energien til den personen rundt deg når du prater om det. Jeg ser hva du mener. Hver gang jeg snakker om han, så føler jeg energien hans rundt meg. Og det er sånn, jeg blir glad like mye som jeg blir trist. Og det er sånn, jeg ser deg 100%. Det går vel aldri vekk på en måte. Jeg tror at sorgen mildnes. Jeg snakket mye med farmor om det. Sorgen mildnes, men savnet vil alltid være der. Da. Ja. Og for meg blir egentlig savnet bare enda større, fordi at det går lengre tid fra jeg har sett den. Men jeg føler at det er et år siden, jeg føler at det er 2 år siden, jeg kan ikke tro at liksom, det tok lang tid for meg å innse liksom, at ok, han pappa skal aldri komme inn døra igjen. Da. Ja. Men det å sitte her i dag og snakke om det så åpent har også bare vært viktig for meg, fordi jeg har venninner rundt meg som mistet både venner, vi har ting som skjer i verden, og det er så tabulagt å snakke om sånne ting, men det er så viktig da, for det skjer rundt oss hver eneste dag. Det er derfor jeg hadde lyst til å ta det opp, og vi diskuterte jo det her før vi satt oss ned i dag, at jeg vil jo selvfølgelig høre med deg om det er greit først å snakke om det, men jeg synes jo definitivt at det er en viktig ting å snakke om, for det kan være noen der ute akkurat nå, som hører på dette nå, som har en far eller en familiemedlem som har den samme tilstand. Som sitter og dealer med kreft eller en dødelig sykdom og leter etter svar. Mm. Så jeg tror det er absolutt viktig å snakke om.
Og det er viktig å tørre å liksom si det man føler. Jeg vil bare si det til alle som er venn med noen som mister noen, fordi det er ingenting man kan si rett eller galt. Ja. Så lenge man bare er der. Det er ikke alltid man trenger å snakke om noe. Ja. Bare det å ta med den personen ut og dra den ut av senga, ja, det å komme seg opp om morgenen, ja, det å gjøre hyggelige ting og sysselsette seg med ting, det er det det handler om. Og det er sånn, jeg har faktisk lyst til å gi liksom en kjære til læreren min på videregående, som heter Cecilie. Jeg tror ikke jeg hadde vært her hvis ikke hadde vært for henne. Kjære til Cecilie. Ja. Mm. Kjære til Cecilie. og det har vært viktig for meg. Og apropos sånn, har man det vondt eller har det tøft, så gå og snakk med noen. Ja, selvfølgelig. Sånn, jeg hadde aldri vært her uten, jeg har hatt en psykolog hele livet, eller hele livet, siden jeg mistet pappa, som heter Brynjar, og han er også bare sånn, jeg har alltid hatt lyst til å si det på podcast, bare sånn, takk for livet, og takk for at du ga meg mot å liksom tro på meg selv og komme opp igjen. Da. Og jeg tror det er veldig viktig å forstå liksom, at det blir bedre. Ja. Og vi kommer oss gjennom absolutt, det. Absolutt, ja, det blir bedre. Absolutt. Hvordan føler du at, eller hvordan dealet du med det når du gikk gjennom den samme situasjonen? Følte du at du klarte å uttrykke deg og snakke med andre mennesker, eller bare holdt du det inne? Nei, jeg var mye sur. Jeg var ganske aggressiv en god stund. Ja. Fordi jeg holdt meg mye inne, fordi for meg så var det sånn, ok, dette her, ut av respekt så kaller jeg han faren min. Men egentlig så var det sånn, jeg tenkte ikke på han sånn. Men når han var borte, så var det noe helt annet. Da skjønte jeg ikke. Jeg satt der og jeg skjønner ikke hvorfor jeg gråter. For han var ikke der for meg. Han gjorde ikke noe særlig, men igjen så var det, det er faren min, han ga meg liv. Ja. Så det gikk mye tid. Etter hvert så var det sånn, ok, fuck it, la meg hoppe inn i basket nå igjen. Ja. Begynte jeg å spille basket, og så la jeg merke til gutta så energi, men at sånn, jeg kunne gå kjapt sånn, bli sur over ting fort da. Og så jeg tror alle reagerer forskjellig, og det er veldig viktig, fordi sorg er individuelt. Alle reagerer forskjellig, ingenting som er rett og galt. Og jeg tror også det er viktig å liksom forstå at sånn som, det kommer helt an på relasjon da, til mennesket også. Sånn, jeg har venninner som har mistet fedre og mødre, som på en måte ikke kan relatere til noe av det jeg føler på. Men jeg mistet hele livet mitt. Jeg mistet min aller beste venn. Jeg mistet alt jeg hadde. Jeg følte det ikke var noe. Jeg trodde helt ærlig at jeg ikke skulle sitte her i dag. Og så ille har det vært. Men det å sitte her i dag og bare snakke om det, sier noe om hvordan det er bygd deg, og hvor sterk du blir da. Man blir mye sterkere. Sånn, jeg følte, nå så kan ikke folk si noe til meg i det hele tatt, og jeg skal få vondt. Det er helt sykt at du sier det. Jeg tenker akkurat det samme. Bare sånn, det er ingenting som kan knekke meg. Og det er også måten jeg er på som person. Det er sånn, jeg tror veldig mange, vi har snakket mye om det, men jeg tror veldig mange ser for meg som en veldig sterk, tøff. Hvis man ser meg på sosiale medier, så tenker man at jeg er veldig, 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 veldig tøff og veldig streng. Men jeg er veldig streng for at jeg er veldig forsiktig med hvem jeg gir energien min til. Selvfølgelig. Men jeg er kanskje den snilleste lille lamme også. Så jeg tror bare sånn, det er veldig godt å sitte ned og snakke en podcast, for jeg tror veldig mange er redd for meg på mange måter, men det er ingen grunn til å være redd. Men det er viktig hvem du gir, men det er viktig hvem du gir energien din til. Fordi du kan ikke gi den til folk som kommer til å waste energien. Du kommer til å plutselig ta deres energi, du kommer til å sitte og være deppa, og man har ikke tid til det. Beklager, det går ikke. Du kan ikke ha sånne folk rundt deg, og hvis de synes du er streng. Det finner man fort ut når man går gjennom sånne ting. Det er da man finner ut sånn, hvem er der for deg? Ja, 100%. Hvem er det som kommer til å, hvem kommer på døra, uten at du vil det? Hvem er det som kommer og drar deg opp av senga? Sånn, hvem kommer med sjokolade på døra når du ikke liksom, du har ikke lyst til å snakke med noen? Eller hvem liksom ringer deg en ekstra gang for å høre hvordan du har det? Jeg hadde 2-3 kompiser som hadde meg og ringte meg hver dag. Vi pratet, vi gjorde alt sammen. Og hvem var de? Navn i dem. Det var Niklas. Han er kjent siden barneskolen. Det var også Monir. Han bodde i Danmark, han ringte meg ganske mye. Shout out til Monir. Og så var det Kevin Fiabema og Nick. De to, de hadde meg skikkelig sterkt. Ekte venner er viktig. Jeg har også veldig mye gode venner på videregående. Liksom Emma, Marte, Astrid. Nå glemmer jeg sikkert veldig mange. Men de har liksom gitt i klassen min. Det er bra at det er så mange at du ikke klarer å huske navnet på alle. Nei, det er mange, og alle vet hvem de er. Jeg håper alle som hører på vet hvem de er, og jeg er så glad for at dere var der. Når jeg trengte det mest. Selv om jeg var veldig vanskelig å forholde meg til på den tiden. Ja, det kan jeg skjønne. Jo, det jeg skulle si var sånn, i hvert fall for meg da, når, etter jeg mistet faren min, så tok jeg noen ting som basically personlig trekk for han da, som han var skikkelig ok. Du skal trene ting som det, du skal trene, spise riktig, og ikke ta noe bullshit fra noen. Hva var noen av de trekkene du fikk fra faren din, som var han skikkelig motebevisst?
Var han sånn... Han har aldri vært motbevist. Jeg tror ingen av familien min har vært sånn motbevist. Men de har bare vært motbevist uten å vite det. Så jeg har vært sånn, det er bare sport i klær, det er det jeg snakker om. Riktig. Og det er liksom kule sko og, tekniske ting. Men det med pappa som veldig mange... Jeg kan gå, jeg husker vi, liksom, vi kan gå gjennom glasshuset i Bodø, og folk kan stoppe meg og bare, jeg ser en Geir i dag. Kan, hvordan da? Hvordan er det de gjør det? Når jeg ikke har på meg sminke, så ser jeg ut som en pappa. Okay. Først og fremst. Jeg har veldig mye trekk til han. Ja, sånn ja. Fysiske trekk liksom. Ja, men jeg tror også det måten er liksom, for meg er det viktigere, apropos alt jeg har bygd opp og alt jeg driver med, jeg driter i hvor kule bilder du har på Instagram, hvis du ikke behandler folk bra. Ja. Og det er akkurat det det handler om. Det er sånn, for meg er liksom personlighet, alt. Ja. Og fra pappa så har jeg vokst opp i en familie som har drevet med kommunikasjon. Han pappa var fengselsjef. Han dealer med ulike mennesker hver eneste dag. Ja. Så for meg, apropos ting som skjer i verden nå, så er det sånn, jeg har vokst opp med at jeg har vært venner med alle, jeg har inkludert alle. Jeg har sett alle fordi de er, og blitt kjent med folk. For jeg har lyst til å vite hva som interesserer deg. Jeg har lyst til å vite... Hvem er du liksom? Ja, hvem er du? Hva motiverer deg? Jeg har lyst til å bli inspirert hver eneste dag. Hvem er du på ekte? Men av pappa så tror jeg liksom fikk det med å være åpen mot folk. Og det å liksom tørre å ta sjanser. Mm. Og det å være positiv. Og ikke si nei til noe. Yeah. Bare kjør på, kjør sitt eget løp. Han har gitt meg mot å liksom følge mine drømmer da. Yeah. Fordi jeg fant vel tidlig ut at jeg ikke var noen tradisjonell skoleperson. Yeah. Men apropos det, så har jeg liksom lært helt sykt mye gjennom alle liksom utdanningene mine. Yeah. Og det jeg har studert da. Ja, vi skal komme til det. Jeg har lyst til å spørre om, fordi for å gå litt videre fra det vi har snakket om nå, som var en viktig ting å snakke om, men jeg føler på mange måter at, sånn som jeg skjønner til storyen din, så var det her kanskje et slags vendepunkt da, i livet ditt. Og ikke så lenge etter at dette skjedde med pappaen din, så flyttet du jo til Oslo. Mm. Så jeg bare, når er det du bestemte deg at, ok, jeg skal flytte ut til Oslo og gå fra byen min, og hvorfor tok du det valget? Jeg er liksom alltid... Jeg vet ikke hva det er med meg, men jeg synes alltid alt blir for lite. Jeg drømmer så stort, så for meg var det sånn, jeg kan ikke være i Larvik. Du vet, folk som blir i Larvik, de får kids, de får mann, de får alt det her. Jeg er ikke klar for det enda, jeg er 26 år. Så jeg flyttet til Oslo i 2013, og da flyttet jeg egentlig til Oslo, fordi at jeg har alltid hatt lyst til å gjøre en forskjell. Fordi det er det min pappa har drevet med. Og jeg har alltid drømt om det samme. Og jeg vet liksom at jeg har fått en gave fra han i hvordan jeg er og hvordan jeg behandler folk. Og det er fordi at jeg vokste opp sånn. Men når jeg flyttet til Oslo, så kom jeg inn på sykepleien. Jeg studerte sykepleier. Du studerte sykepleier, da. Og det tror jeg ikke så mange vet, egentlig. Men det er litt gøy å si det. Men det var ikke så mange år. Det var vel et år eller to. Og så fant jeg ut at så satte jeg meg ned en dag og bare... Jeg har lyst til å gjøre en forskjell, men jeg har ikke lyst til å jobbe rundt syke mennesker. Fordi, apropos, jeg har ikke respekt for sykepleiere. De gjør en helt fantastisk jobb. Yeah. Og det kreves, jeg har så mye respekt for det. Men jeg fant liksom ut at fra ulike miljøer jeg har vært i, så kunne jeg liksom relatert til at, ok, man finner sin plass, man finner sin kreativitet, og jeg kan gjøre en forskjell på min egen måte. Yeah. Og jeg kan bruke liksom... Det var da jeg startet på stress. Begynte å jobbe på stress. Og det var da jeg fant ut sånn, jeg kan starte min plattform, og jeg kan bruke min stemme til å gjøre en forskjell. Yeah. Og jeg kan bruke mitt univers til å snakke til folk, uten å liksom... Jeg trodde det var sykepleier, men jeg fant fort ut at det ikke var det miljøet jeg ville være i da. Mm. Og da fant jeg ut at det her er det jeg vil drive med. Og jeg vil jobbe på stress. Og jeg vil bli inspirert. Ja, og være rundt streetwear, og være rundt sneakers og den kulturen. Ja. Yep. Og det er jo den kulturen jeg føler meg mest hjemme i. Yep. Og det er der jeg føler at jeg kan være 100% meg selv. Jeg tror musikk er veldig viktig, og det har vært veldig viktig for meg hele livet. Og det har jeg vokst opp rundt. Jeg har en farmor som er supermusikalsk. Jeg begynte å spille piano når jeg var 6 år. Så du kan spille piano? Ja. Okay. Men det er en lang historie. Men jeg er veldig glad for at du farmor introduserte meg. Det var liksom der jeg fikk kanskje det første... smaken på musikk og hva det ga meg da. Og jeg har alltid hatt lyst til å jobbe med musikk på en eller annen måte. Ja. Og da på en måte den kulturen rundt
streetwear og sneakers, og der alt implementerer. Det her jo en livsstil. Yep. Mm. Og det det som så viktig å si høyt, det her en livsstil. Yeah. Det her ikke bildene dine på Instagram, apropos det jeg driver med. Mm. Det her en livsstil, det her noe du gjør hver eneste dag. Det musikken du hører på, det vennene du omringer deg med, det det du leser om, det altså, det alt du interesserer deg for. Du må legge hele hjertet ditt i det. Mm. Og jeg var sånn, når jeg begynte å spille piano, og liksom fikk smaken på det. Jeg har liksom vokst opp med mamma og pappa og hørt på musikk. Og yeah. Jeg husker at pappa elsket, jeg hører fortsatt på det, ikke helt min smak fortsatt, men jeg har liksom hørt det på sånn Buddha Bar, jazz og liksom sånne type ting. Yeah. Og det liksom bare den følelsen musikk gir deg, og hvordan det har hjulpet meg gjennom mine vanskelige ting, da, det så viktig. Mm. Og da når vi liksom blir eldre og kan liksom utforske litt selv og finne ut hva min sjanger, eller hva gir meg motivasjon? Hva kan jeg liksom bygge min plattform på, da? Ja. Og der følte jeg meg hjemme, da. Ja. Det ble naturlig, liksom. Der, også når jeg begynte på stress. Riktig. Der jobber jo vi. Ja, vi jobber jo sammen der. Det kanskje ikke mange som vet. Jeg møtte Ida der, og det var sånn... jeg hadde kanskje sett deg, om det var på Insta, eller hva det var for noe, men jeg hadde liksom ikke vært... Jeg hadde ikke tilbrakt tid rundt deg, eller vært så mye rundt deg. Og jeg tror grunnen til at du sitter her nå i dag var fordi jeg husker de samtalene vi hadde der borte, og jeg husker at når du åpnet deg opp om ting og bare om hvordan du var, og jeg er en person som analyserer folk veldig, jeg liker å på en måte se gjennom, bare prøve å se gjennom dem da, og vite liksom hva slags menneske er du, og jeg har alltid hatt inntrykk over at du er et veldig godt menneske, og du har veldig gode intensjoner. Du ønsker ikke noen vondt, og det er veldig lett å se det når man snakker med deg, det er veldig lett å oppfatte det. Jeg tror veldig mange tror at jeg er streng, og det sa jeg i sted, men det er sånn, jeg vet. Nei, men det er bare grenser. Å ha en samtale med deg, så skjønner man at det ikke er tilfelle. Mm. Det er bare å kommunisere. Yeah. Det er bare å snakke og bare ha en dialog, liksom, så skjønner man det. Det er jo derfor alt det her handler om, og det vi egentlig skal snakke om i dag, det er jo den samtalen vi har nå, og det å faktisk forstå at... Kommunikasjon, liksom. Personlighet er det som får deg, uansett hvor du vil den, og det er det som gjør at du kan bygge. Det er ikke noe du kan gå og kjøpe i butikken. Sko kan du gå og kjøpe i butikken, kule klær og alt det her. Men det skaper ingen integritet, og det skaper ingen autentisitet. Ja, ja. Men jo, det jeg skulle stille om var, for når du flyttet til Oslo, du sa i sted Bodø som du elsket det, det var stedet du anbefalt folk skulle bo i en liten by som det. Hvordan var det å flytte til Oslo, og de folk i Oslo, for å si det sånn, når du gjør noe spa, du er egen når du er selv, så er det ganske fort på å hate på de folka. Vi viser ikke kjærlighet. Mm. Vi kan plutselig være hjemme og si, ok, greit, det her var dope, men når vi ser den personen, så er den... Så tør man ikke å gi komplimenter. Du gjør sånn med en gang. Du skal leke den, ja, men... Hun har så mange følgere, men jeg trenger ikke å... Ja. Men det er bare å gå og si hei. Jeg så Instagramen din. Mm. Heftig, dope, ferdig med saken. Mm. Det betyr ikke at du er noen ass kisser eller noe sånt, men hvordan var det hate for deg, hvordan de hatet i Oslo i forhold til... Jeg har faktisk ikke fått, jeg sa det til deg. Seriøst? Jeg har nesten ikke fått noe hat. Mm. Du har ikke opplevd det, du har opplevd mye kjærlighet. Jeg har ikke opplevd noe hat. Ja. Sånn, jeg har aldri hatt, det her er litt fint å si. Jeg har aldri hatt en eneste fiende. Og det stammer vel egentlig fra at jeg er veldig opptatt av at hvis man har noe usagt, eller har noe man burde snakke med noen om, så snakker jeg med dem om det. Jeg har ingen fiende, men det er sikkert mange som er fiende med meg. Ja, men jeg digger den innstillingen, for det er sånn, du kan godt være fiende med meg, men jeg gidder ikke å være fiende med deg. Nei, og det er liksom sånn, livet du får bruke energien din på det, jeg gidder ikke å bruke energien min på det. Men jeg opplevde veldig lite hat når jeg flyttet til Oslo. Jeg tror jeg liksom, det kan være at jeg liksom har ignorert det, men jeg har liksom alltid vært, jeg tror veldig mange har sett på det som en sånn, apropos hat da, at jeg har vært selvsikker og visst hvem jeg har vært, er jo ikke en negativ ting, men for mange så føler jeg at det er en utfordring da, at de liksom føler seg å bli usikker, men jeg tror de som hater og snakker dritt, det er de som på en måte, da kommer du ingen sted. Ja, helt riktig. Det er akkurat, hvis du kommer inn i en sånn ting, så mister du på en måte det gode du kan bidra med. Mm. Og jeg har fått helt sinnssykt mye, altså sinnssykt mye kjærlighet fra alle. Yep. Og det tror jeg er fordi at som vi snakket om, det at man er autentisk. Mm. Og at man er en god person innenfra. Mm. Man prøver ikke å være noe man ikke er. Yeah. Men jeg fikk veldig lite hat når jeg kom til Oslo. Riktig. Men husk at jeg begynte jo ikke med plattformen min egentlig ordentlig før jeg begynte på stress. Og det var da jeg liksom tok det litt opp og fikk muligheten til å bare, det har alltid vært en hobby, jeg bare lagt ut ting for gøy. Mm. Men jeg fikk ingen dårlige kommentarer. Jeg har aldri fått noen dårlige kommentarer. Mm. Det er sikkert mange som snakker bak...
Ja, det er mange som snakker bakgrunnen til å døre. Men det velger jeg tror at ingen gjør. Fordi hvis de kjenner meg, så har de på en måte ingen grunn til det. For jeg vil bare alle rundt meg godt. Riktig. Jeg tror folk gjør det. Ja. Folk gjør det. Og det er naivt å tro at de ikke gjør det. Men når de gjør det, så kan du på en måte være trygg på at det er ikke basert på sannhet. Det er ikke basert på noe real. Det er bare basert på deres egen usikkerhet. Mm. Og det er bare en refleksjon av deres egne bullshit, liksom, deres egen bullshit, fordi du sier selv, du vet hvem du er og hva du står for, så du har ikke noen grunn til å tenke sånn, men det er viktig også bare vite at of course skjer det. Ja, altså, jeg er ikke naiv, jeg vet at det skjer, men hvorfor skal jeg velge å bruke energien min på å tenke hva folk snakker om? Ja, så hvis jeg velger å bruke energien min på hva folk snakker om, da kan ikke jeg holde på med min greie her. Yep. Yep. Så for meg er det, jeg er såpass selvsikker. Den vesentlige forskjell, jeg har alltid sagt det, på å være selvsikker og cocky. Men det å være selvsikker er bare det, er det mest attraktive jeg vet om i mennesker. Ja. Men det å være cocky og tro at man er noe, det er jeg veldig imot. Ja. Så det er bare sånn, det er en veldig hårfin linje der, og det tror jeg er veldig viktig å si høyt også, fordi jeg skjønner jo at folk snakker. Ja. Men da får de bare snakke. Riktig. Og så får jeg være rundt de som vil meg best, og som vil at jeg skal ha suksess. Mm. La dem snakke. Ja. Og hvis de prater, så betyr det bare at de gjør det riktig. Yeah. Ja. Absolutt. Det er helt riktig. Absolutt. Jo, det jeg skulle si var... det skjedde sånn for ett år tilbake cirka, sånn lettest historie, så var sånn, jeg var hos en kompis, og så var det en sånn der foreign exchange student som hadde flyttet inn der, og så plutselig bare, vi snakket om fashion og ting som det, og så kom han opp og sier bare sånn, ja, sa han Ida Broen, og jeg satt der, og jeg bare sånn, jeg stoppet litt opp, jeg bare, du kjenner Ida Broen? Hvor var han fra? Jeg tror han var fra, jeg er litt usikker, jeg tror han var fra Amsterdam eller noe, eller Belgia, en av de. Okay. Damn, helt borte i Amsterdam, du er international, eller Ida? Så jeg var sånn, jeg så på han, jeg bare, og måten han sa, but do you know Ida Broen? Jeg bare, vent, hva? så jeg så på han litt sånn, bare, vent, bare, excuse me, you talking about Ida Broen, liksom, like her? Han bare, ja. Og jeg bare, ok, jeg bare, ja, sånn, nowhere, sånn, I follow her on Instagram, and she followed me back, so I'm happy about that, hun har så mange følgere, liksom. I'm happy. Så, if I meet her, da sier vi hallo og sånn, men så han bare, ja, ok, fordi, hva heter den, der, den lille byen vi er fra og sånn, så er alle jentene, synes stilen hennes er dope, og det er jævlig heftig og sånn, og jeg satt der i sjakk, jeg bare, what? Det er sykt. Jeg bare shit sånn. Og det tror jeg egentlig er sånn, jeg føler meg veldig, vi har snakket mye om det, alene om det jeg driver med. Og jeg føler liksom ikke at noen kan kopiere det jeg driver med, fordi at det her handler liksom om hele pakka mi da. Sånn, jeg og Ida, jeg prøver ikke å være noe annet. Jeg liksom, jeg har personligheten min da. Og det er jo det som skaper meg, og også skaper stil. Og det er så viktig å tenke på, sånn, skal jeg kle meg i det her? Men så er jo jeg ikke en person som passer. Altså det er så mange som kler seg, og så passer det ikke til personligheten. Og da er det så lett å gjennomskudde. Yeah. Apropos energi, vi har snakket mye om det. Man kan ta folk i hånda, og så kjenner man en gang sånn, det her er ekte. Og de som er ekte, de ser de ekte. Mm. Og sånn som når jeg kom til Oslo og følte liksom, jeg har alltid følt meg litt alene liksom, om det jeg driver med, og liksom følt meg litt utenfor kanskje, fordi at jeg turte å liksom ta andre vendinger da. Men når jeg reiste utlandet, det er da jeg føler meg mest elsket, det er da jeg føler meg mest forstått, og da føler jeg at jeg får mest respekt. Ja. Så det er veldig fint at du sier det, men jeg vet jo at, sånn, jeg vet jo at folk følger meg, men fortsatt en dag i dag så kan venninna mine bare se på meg, bare sånn, Ida, liksom, folk følger med på det. Ja. Så jeg bare sånn, hæ? Kønta du? Fordi at for meg er det sånn, Instagram er gøy, det har alltid vært hobby. Det er en hobby for meg. Men du glemmer kanskje at følgerne dine faktisk er ekte mennesker noen ganger. Og 50,000 folk er helt lattelig mye folk. Ja, ja. Altså, det er så mye folk, liksom. Hvis du skal ha stilt det oppe på en fotballbane, tenk bare på stadion. Ja, ja, ja. Det er så mye folk, da. Og det stresser meg. Men jeg tror det er godt at jeg har et så... Før jeg glemmer det, kan jeg bare spørre deg om en ting. Ja. Det her med følgere, la oss bare snakke om det veldig kjapt. Vi trenger ikke å gå så dypt inn i det. Nei, vi har snakket om det. Vi. En ting som er at man... Det er veldig avvist at dine følgere er ekte. Mm. Ja. Men jeg kan se med en gang når en... influencer har fake følgere. Mm. Det er så lett å se, for du ser det på love engagement, du ser det på, du bare ser det. Ja. Og så husk da. Hva tenker du om det, om folk som faktisk går og kjøper følgere, og, men som fortsatt klarer å lure folk til å tro at de er influencers? Men gjør de det? Gjør de ikke det? Altså, for meg er det sånn, jeg har alltid sagt det. Følgere gir deg ingen kredibilitet. Følgere gir deg ingen makt. Mm. Det som gir deg makt er det du gjør. Yeah. Og faktisk har på papiret det her har jeg gjort. Yeah. Så følgere for meg sånn,
jeg kunne sikkert, den tingen jeg gjør, den, den pleaser ikke alle. Mm. Den kommer aldri til å please alle. Mm. Men apropos det, det man ser i samfunnet nå, er at man følger trender fordi at man ønsker å please alle. Ja. Mange gainer 100 000 følgere fortere enn jeg har fått 50. Ja. Men det er 13-åringer, 14-åringer som på en måte også, jeg respekterer det, jeg synes det dritkult, det er ikke det jeg mener. Men jeg kommer aldri til å ha en stil som pleaser. Noe mer. Ja, men jeg tror det er viktig å liksom bare si sånn, det er ikke det som skaper kredibilitet. Følgere skaper ingen makt. Det som skaper makt er de som følger deg. Hvem er kvaliteten av følgerne dine? Mm. Okay, og hva er du har gjort? Og hvordan relaterer du til de, tror jeg også er viktig. At, du, at det er en relasjon der, og at du deler noe. Så for meg har det vært liksom, jeg har alltid hatt lyst til å liksom dele stilen min og alt det her, men jeg har også hatt lyst til å bare si sånn, hei, vi er ekte mennesker. Yeah. Vi har følelser. Og pappa sa en ting til meg når jeg var mindre, som jeg tenker på hver eneste dag. Og det er liksom, følelser er det som gjør oss til mennesker. Og det er det som gjør at vi kan leve som vi gjør. Og, og følelser gjør oss til mennesker. Fordi hvis vi ikke gråter, hvis ikke vi er glad, hvis vi ikke er sint, alle reagerer forskjellig. Og jeg tror det er bare så viktig å tenke på det. Fordi vi ser så mye identiteter på Instagram, og så kan man kanskje ikke relatere til det. Men når folk deler personlige ting, så føler man at man blir litt bedre kjent da. Du føler deg mer enn bare en profil. Liksom et fjes bak en profil. Du føler at det er et ekte menneske da. Men jeg vil bare spørre om, liksom, du har jo fått til, du snakket om det her med at du flyttet til Oslo i 2013, du begynte å jobbe på stress, og da begynte du å liksom utvikle stilen din mer og mer, og begynte å utvikle profilen din. Men du har jo fått til veldig mye i en relativt ung alder. Og du er jo veldig bestemt, og du er selvdrevet. Jeg synes det er så skummelt å snakke om det. Ja, men jeg synes det er veldig interessant, fordi jeg vil bare spørre, liksom, det er jo mange som sikkert deler de samme type ambisjoner, ikke at de nødvendigvis vil jobbe innenfor mote eller noe kreativt, men uansett hva du gjør, så prøver man jo å få gjort så mye som mulig i hverdagen. Men hvordan sørger du for å få ting gjort da i hverdagen din? Hvordan har du klart å få til så mye på så kort tid? Ja, det er et godt spørsmål. Det stiller meg spørsmål, det stiller meg ofte selv. Ja. Fordi mine dager er aldri like, og jeg jobber så mye, og jeg er sånn, jeg slapper aldri av. Og det sier venninna min til meg. Sånn, du må slappe av nå, da. Ja, jeg er ikke så nervøs lenger. Ro deg ned. Nei, men jeg slapper aldri av. Sånn. Jeg er ikke en person sånn, jeg vil heller være ute og møte venner enn å dra hjem og se på en serie. Det er veldig rart å si det. Og venninna mine kan ikke relatere til det. Men jeg tror at de som gjør ting, er de som jobber. Altså, jeg jobber bare for meg selv, lyst på det. Jeg har ikke gjort det hele livet. Jeg valgte jo det her for et år siden, at jeg skulle jobbe for meg, helt for meg selv og stå på egne bein, men jeg har liksom alltid, det har bare vært meg. Så hvis jeg skal få til noe, så er det bare jeg som kan gjøre noe med det. Så det å stå på morgenen og faktisk ha en plan, jeg har jo OCD som faen. Så livet mitt er så organisert. Men det har ikke alltid vært sånn. Egentlig så har ting bare falt på plass for at det skal skje. Og ting har skjedd fordi, jeg tror min taktikk har vært å være seg selv, og ta ting som det kommer. Men man må legge en strategi. Det er jo ikke sånn at det er jo ikke noe å legge under en stol at jeg har hatt en veldig klar strategi med hele min plattform. Og den har jeg bygd opp nå i 5 år. Nesten 6. Men det har alltid vært en hobby, og det har bare vært for gøy. Så jeg har liksom aldri tenkt at jeg skulle... Hadde jeg fortalt 10 år gamle Ida i dag, at jeg skal sitte her og leve meg selv, av å legge ut det jeg elsker, så hadde jeg bare tegnet sånn, det skjer ikke. Skjønner du? Men det at det har skjedd, jeg har alltid trodd at jeg kommer alltid til å gjøre noe annerledes enn alle andre, men det at det har skjedd, og det at jeg har hatt min strategi hele veien med at jeg skal ha det her som en hobby, det skal være gøy. Men en gang du tar det ut fra, det er liksom ikke før det, og det vil jeg fortsatt, eller det gjør jeg fortsatt med det jeg driver med, men det var ikke før et år siden jeg begynte liksom, nå jobber jeg bare freelance, jeg har alltid hatt en jobb på siden, jeg har en bachelor i strategi og PR fra Vesterdals, og jeg skrev hele bacheloren min om det vi snakket om nå. Jeg skrev liksom, hva gjør reklame troverdig i dag? Og hva er det vi unge tror på? Og jeg tror at trendene kommer til å endre seg. Så for meg har det vært viktig at jeg har tatt en utdanning. Og utdanning, som jeg sa til deg også, det er sånn, utdanning for meg handler ikke om at man skal lese teori, man skal ikke A og B. Jeg kommer aldri til å få det. Jeg har fått det noen ganger, så
det på grunn av at jeg hadde gode folk rundt meg i gruppene mine, men jeg har alltid vært veldig... Fordi du har juksa litt? Nei, jeg har ikke det, men jeg har vært veldig, jeg er en veldig praktisk person. Ja. Så jeg liker å få min kreative frihet ut her og gjøre det. Men jeg tror at for meg har det vært viktig å liksom si høyt sånn, ha en jobb, ta en utdanning. Utdanning handler om miljø, venner, nettverk, alt du skaper på veien. Ja. Det handler ikke om å lese til en A på skolen. Og jeg er sånn, det er litt digg å si det her høyt, fordi det er så mange i klassen min på Vesterdals. Jeg kunne ikke relatert til noen av de. For jeg følte meg så alene med det jeg, hvordan jeg tenkte og hvordan jeg var. Mm. Sånn, jeg gikk ikke på skolen for å få A og B. Jeg gikk på skolen for å lære noe. Mm. Og hva handler å lære noe om? Det handler om å få venner, det handler om å få nettverk, det handler om å bli en bedre person. Mm. Og utvikle seg. Yep. Og hvis jeg skal jobbe med det jeg jobber med nå, som er branding, strategi og identitetsbygging, sånn som jeg gjør med mine klienter rundt i verden akkurat nå, som jeg er så heldig som jeg får drive med, men vi skal komme tilbake til det senere, er jo fordi at jeg har liksom, jeg har en klar strategi på liksom det jeg driver med. Jeg vet hva jeg vil, jeg vet hvor jeg vil, og det handler ikke om alle de karakterene, det handler om hvordan nettverket jeg har bygd da. Mm. Mm. Og de ekte samtalene, apropos sånn som vi sitter nå, at man kan sette seg ned og lære av hverandre. Så, ja. Yep. Jeg har egentlig bare hatt det gøy hele veien, men fortsatt vært veldig klar på hva jeg ikke skal legge ut, og det har vi jo snakket mye om. Ja. Så inspirert sånn som du er da nå, sånn, hvordan greier du å holde den tanken hele veien, og føler du at fashion er, når du gjør de tingene når du legger ut bilder, føler du det er din måte å uttrykke deg selv, og vise din gode energi, og hvordan du er som person da? Jeg tror liksom at Instagram for meg er 10% av livet mitt. Ja. Man tror at det er 90, skjønner du? Folk tror liksom at det her er det. Det eneste jeg gjør, ok, så det man bare kan si høyt på den podcasten her, da, til alle som tror det, at en blogger står opp om morgenen, jeg er ikke sikkert meg som en blogger, en influencer, noen av de tingene, står opp om morgenen, tar et bilde, tar seg en iskaffe og setter seg på en bang. Hvorfor sånn, akkurat iskaffe? Nei, men det er bare en typisk ting. Da kan jeg bare si at det er helt feil. Er det typisk bloggere? Shots fired? Nei, det er mer, sånn, jeg tror folk liksom tror at det er det vi gjør. For meg er det sånn, husk at jeg tatt en utdanning, jeg jobbet ett år i Anti fra 2018 til 2019, og da fikk jeg muligheten til å lære helt sinnssykt mye av de flinkeste folkene i bransjen, og at jeg fikk jobben, det var helt sinnssykt. Og jeg vil egentlig bare si takk til de også, for de har lært meg veldig mye, men det har også gitt meg liksom, det gjorde meg også klar på at det er ikke motivasjon. Det er ikke der jeg vil være. Jeg vil ha min egen kreative frihet. Og tante sa det til meg om dagen, apropos inspirasjon og sånn. Hun bare, Ida, du er ikke skapt for å ha noe sjef. Hun bare, du er ikke skapt for å ha noe sjef. Du skal være din egen sjef. Hestig. Og jeg vil heller være rundt folk som jeg kan være på team med. Vi snakker jo om det, liksom det å ha en leder, og det liksom å bli bedre. Men måten jeg har inspirasjon på er jo for at jeg får jobb rundt. Så nå har jeg liksom bygd opp et nettverk i 5 år, bare for at jeg har vært Ida. Og jeg har vært snill mot folk. Og jeg har ikke alltid fått det tilbake. Mm. Jeg jobber jo i en kreativ bransje, så det vil jo alltid være liksom... Det vil alltid være dager der man står opp og liksom kanskje ikke føler at det her er dagen. Mm. Og jeg har hatt mange sånne dager, måneder i fjor og i år, jeg har vært sånn, faen, hva er det egentlig jeg skal gjøre? Ja. Fordi det er tungt som faen. Men hvordan greier du å gripe deg selv inn igjen sånn, fra de tunge dager? Jeg tror jeg tenker på alle de hvor heldig jeg er som har muligheten til å gjøre det jeg gjør akkurat nå. Og det som får meg opp på morgenen, det er bare å vite at pappa følger med på meg. Heftig. Og det som får meg opp på morgenen er å vite at det er ingen andre enn meg selv som kan tjene de pengene. Yeah. Så alt i alt så har jeg 200% stillinger, eller sånn sammen. Yeah. Man kan ikke si det, men du skjønner hva jeg mener. Yeah. Så jeg bygger jo alt i alt meg selv, for jeg blander meg selv i en plass. Yeah. Og mine klienter og det jeg jobber med nå, som jeg får jobb med heldige, eller jeg er heldig som får jobb med så mye flinke folk rundt i verden og musikere, og på en måte være med og skape noe da. Og jeg lever jo for å connect folk. Mm. Det er min aller største passion. Yeah. Det er å connect flinke folk sammen, som fortjener det. Som vi nevnte i sted, du har jobbet på stress, og jeg husker at du sa liksom at du fant mye klær og mange ting der som liksom ikke andre mennesker ville ha da, mye sånn kødd i gåseøyene som du syntes var fett og som du bygde stilen din rundt da. Jeg husker liksom du gikk mye Carhartt, og det er sånn, folk har jo gått med New Balance i alle år. New Balance er jo et merke som har been around for a minute, men så kan du snakke litt om det, hvordan jeg tror når jeg begynte å gå med New Balance,
alltid liksom vært veldig opptatt av gode sko. Mm. Og jeg har jo hatt mine perioder, det er ikke noe vits å skjule på det, at jeg har gått i høye hæler. Det var den eneste måten man kunne komme inn på byen med. Mm. Men det var liksom sånn vendepunkt for meg når jeg begynte på stress, at jeg bare fant ut enda mer sånn, vet du hva? Mm. Jeg låter å si fuck alt det der, fordi... yeah. Du kan banne så mye du vil her. Ja, men jeg drar jo mamma sur og oppfører meg sur. Ok, shout out til mamma. Men... det var et tidspunkt der jeg bare, jeg researchet så mye sko og historie på eBay og på nett, liksom. Ja. Og fant ut liksom, hvor ting kom fra, hvem som var, altså, det er viktig å huske på at vi må respektere de som kom før oss. Ja. Så jeg sier ikke, jeg er ikke den første ute med det her, men på akkurat sosiale medier, så var jeg kanskje først ute med å tørre å vise det, ja. At det her kan bli akseptert, da. Mm. Og da, på den tiden, så var det ikke akseptert. Mm. Jeg gikk med New Balance, og folk så på meg bare sånn, Ida, hvorfor i faen går du med sånne pappasko? Ja, for det var det jeg tenkte jeg også. Med, liksom. Jeg skal ikke lyve, det var det jeg tenkte. Og jeg husker liksom, jeg er sjukt lyst til å si det her høyt, fordi jeg husker jeg maset så mye på han Sebastian, som også liksom har blitt liksom storebroren min, på mange måter. Liksom, han ga meg, han er en av de som har gitt meg mest tillit i min karriere da, når det kommer til liksom sosiale medier og min stil. Og da fikk jeg liksom... muligheten til å jobbe med New Balance, fordi at jeg maset så mye på han Sebastian etter sko. Jeg hadde søkt så mye etter sko. Jeg bare, hvor finner han her? Hvor finner han her? Og han bare, til slutt så var han bare sånn, ok, da, kom på kontoret en dag, la oss jobbe sammen. Jeg hadde maset så mye. Yep. Men jeg ga ikke. Men hvorfor New Balance? Hva er det med New Balance som gjorde at du... Jeg bare liker historien til New Balance. Vi trenger ikke gå i dybden på det, men det at New Balance, veldig mye av historien bak det, og det står for, er liksom samhold. Okay. Teamwork, ja, okay. At man kommer seg fremover sammen da. Og det er liksom hele min oppvekst, så det er liksom kanskje der jeg hentet det mest fra. Men når jeg begynte å gå med New Balance, jeg tror også det er veldig viktig å si at jeg begynte jo med New Balance fordi at jeg synes at det hadde en interessant historie. Mm. Men det er veldig mange i dag som skal gå med sneakers, og som på en måte ikke skjønner historien bak. Og da blir det ikke troverdig for meg. Så for meg var det viktig å liksom sette meg ned og skjønne hvorfor skal jeg gå med det her? Og hvorfor kan jeg relatere til det? Så når jeg begynte å gå med det, så skjønte jeg sånn, ok, shit, det her er meg. Det her er det jeg skal gjøre. Ja. New Balance, jeg begynte å samle. Fikk en samling på 20, 30, 40, 50, plutselig 100 sko. Dette var 2015, 2016. Og plutselig så var vi oppe i 200. Og så husker jeg en dag. Du har 200 bare New Balance? Ja, nå tror jeg jeg har 400. Oi. 400? Det er så jævlig dårlig mot miljøet, men jeg har, det her er veldig mye sko som jeg bruker. Hvor mange par sa du hadde? 400. Men det er veldig mye som er kjøpt og brukt på eBay, og jeg tror det er veldig viktig å tenke gjennom sånn, ok, sett seg ned og tenk sånn her, ok, kan jeg lære litt om skoene nå? Mm. Og hvordan kan jeg finne de skoene her? Jeg synes ikke, for meg er ikke sneakerheads de som bare har en type sko, eller kjøper det mest hype og alt det her. Det er de som faktisk skjønner historien bak det, og som på en måte gjør en innsats på å finne det. Så jeg er sånn, jeg har brukt utallige timer på eBay og på andre sine sider for å finne de, akkurat de modellene jeg ville ha. Mm. Og så begynte jeg å gå med det, og folk så rart på meg. Og det var når vi var på stress. Yep. Og jeg fortsatte å gå med det. Jeg har alltid vært sånn, ok, kanskje ikke folk liker det nå, men hva går alle med på Instagram i dag av New Balance, av Instagram-jenta? Ja, det er det. Det er ikke på grunn av meg, men det er, jeg blir mer stolt av, det her er ikke på grunn av meg, det er så mange andre bak det her også, men jeg blir stolt av å sitte her i dag og tenke at, shit, jeg kommer inn på byen med New Balance-sko. Mm. Og det kunne jeg ikke i 2015-2016. Og jeg ser at så mange går med det, og det er akseptert. Mm. Og det er jo, da har man vært med på en bølge. Mm. Som jeg blir bare stolt av at det er akseptert. Mm. Og at vi liksom, nå kan alle kan gå i, nå er det kulere å gå i sneakers. For det er som jeg sa i sted, det er ikke det at du startet hele waven. Det er mer det at du, jeg husker at du på en måte, du rocka det da. Det var sånn, du putta outfits together med det. Mm. Og det var det jeg ikke skjønte. Jeg bare, ok, jeg ser hva du gjør, men hvorfor New Balance? For jeg tenkte, skal du ikke gå med noen Nikes? Nei. Skal du ikke gå med noen mer de kommersielle tingene da? Så, ikke sant? For det var det jeg var på, så det er sånn, men det er der også jeg må minne meg selv på at jo, ikke alle trenger å gå med det. Det er kult at folk gjør noe litt annerledes da, og finner sin egen greie. Jeg tror bare det er viktig å liksom finne, sånn, for meg har det alltid vært sånn utfordre ting, og tørre å stå for ting selv. Yeah. Så det vil kanskje ikke gå det første året, andre året, tredje. Jeg vet ikke hvor mange år jeg har sagt til mamma, bare vent. Du må tro på det jeg gjør. Du må tro på det jeg driver med. Og det er ikke det at du ikke har trodd på meg. Så det at jeg har trodd på det så hardt hele veien, er jo også grunnen til at jeg får lov til å jobbe med det nå. Riktig. Yep.
Jo, jeg har et sånn follow-up question, eller sånn question som jeg har lyst til å si til her, sånn, ja, jeg synes stilen din, den dope og alt det der, men jeg synes også det sånn, den new school blandet med litt old school. Mm. Og jeg ser at sånn, har du søkt opp, eller jeg føler, har du søkt opp noe fra sånn 90s klær og sånn? Jeg har jo følt veldig mye. 90-tallstil, liksom. Fordi jeg tenker jo liksom, når jeg ser på noen av klærne dine, så tenker jeg på, la oss si, Martin Lawrence Show, The Wayne Brothers, Will Smith, ting som det da. Det er veldig mange av de gamle TV-showene spesielt, men veldig mye av de gamle profilene også. Yeah. Sånn hip-hop-kultur, jeg veldig inspirert av det. Yeah. Og det også, her kommer jo alt inn igjen. Dette er musikk, dette er alt. Yeah. Dette er en hel pakke. Men alt er inspirert av hip-hop-kultur. Yeah. Ja, det er det. Hip-hop-kultur er kjernen til everything. Det er sånn... Og, men det gir meg liv, og det gir meg liv å se at jenter plutselig også har blitt akseptert til å... Jeg har jo fortsatt sånn, Ida, hvorfor går du så begge klær? Så tenker jeg bare, fuck det, la meg gå i det jeg vil. Yeah. For sure. Og jeg synes det er det mest sexy som finnes. Jeg trenger ikke å vise frem noe. Yeah. Men det som er viktig er at jeg har jo blitt inspirert av ting. Og ting kommer fra en plass. Yeah. Og det må man også huske på. Man må respektere de som har kommet før oss. Mm. Og så kan man også gi liksom en kjære til de. Mm. Fordi de også gjorde det mulig at vi kunne gå i der. Yeah. Men jeg har jo veldig mye, jeg gjør veldig mye research, og jeg blir veldig inspirert av liksom, veldig mange gamle merker, liksom Carl Kani og alle de gamle merkene. Carl Kani. Kani, jeg sier som alltid det feil. Som Tupac pleide å gå med. Yeah. Jeg sier det feil, og du har sagt det til meg to ganger. Du sa til meg at han begynte å følge deg, Carl Kani begynte å følge deg på Insta. Og jeg trodde du skulle si Tupac begynte å følge deg. Nei, jeg vet ikke om Tupac har Insta. Det er veldig mange år siden. Men jeg tror bare, jeg tror på troverdighet over tid. Så det å bygge opp en relasjon til et merke, fordi at det er noe du elsker. Sånn, det her er et merke du liksom har lyst til å vise frem til verden. Og det her er et merke du er stolt av å gå i. Du bærer det på med stolthet da. Yep. Og jeg er sånn, mange av de merkene sånn som Karart, det er det jo ingen som jobber med det, at jeg har fått lov til å jobbe med de. Som de har sagt til meg, de bare de er så... Ja, hva er samarbeidet ditt med dem? Jeg har ikke noe samarbeid med dem, men jeg har fått en veldig god relasjon med dem. Så når jeg er i Danmark, og nå har jeg også liksom, det har gått internasjonalt, så jeg håper at det kommer veldig mye kule ting. Okay, heftig. Men det har liksom skjedd, det har skjedd over så mange år. Dette er ikke noe som skjedde i fjor, det skjedde ikke året før. Dette er mange, mange år siden. Mm. Så det er veldig mange som prøver å ta den stilen nå og sånn. Men de må skjønne at dette er liksom... Det er så mye mer. Yeah. Mm. Det her handler om relasjonsbygging. Det her handler om å connect. Og det her handler om å connect med verden. Yeah. Som du også, du må legge hele hjertet ditt i. Yeah. Apropos det å connect med verden, og bare connections generelt. Så det er sånn, vi skal ikke nevne noen navn, eller gå inn på hvem spesifikt, men du har jo klart å tiltrekke deg ganske store navn i bransjen. Både i Norge og internasjonalt. Og du har... Ja, grunnen til at jeg spør er, for jeg tror det er veldig mange som de networker på feil måte. Det er sånn, de går frem feil da. Så jeg lurer på, hvordan gjør du det? Jeg har alltid sagt det her. Enten så er du street smart, eller så er du ikke det. Skjønner du? Jeg tror ikke du kan lære det. Det er mye du ikke kan lære det. Jeg sier ikke at jeg kan alt, man kan lære mye. Men enten så er du et menneske som skal jobbe med folk, og skal på en måte connect med folk. Eller så er du på en måte, det er ikke for alle. Men jeg tror at de beste tingene du gjør er å gå frem med riktige intensjoner. Ja. Så det å bli kjent med folk for at du genuint har lyst til å vite mer om dem. Jeg blir kjent med folk i utlandet eller her og der, fordi at jeg allerede bygde opp noe når man går inn på meg, sånn som de har sagt til meg da, som ikke jeg er veldig takknemlig for at de sier det, men at de liksom ser at jeg er troverdig da, og at de tror på det jeg driver med. Ikke for at jeg prøver å være noe annet, jeg bare, selv om folk kanskje ikke liker den outfiten eller de skoene jeg har på meg, så går jeg fortsatt i det, og jeg er stolt av det. Mm. Og jeg tror på det selv. Så det er viktig at man også tenker at hvis man skal gå frem, så må man se mennesket for det mennesket det er. Så man må liksom bare møte folk med riktige intensjoner, tørre å ta sjanser. Mm. Står du på butikken og det er en søt gutt der, gå bort og si hei. Skjønner du? Jeg vet ikke om jeg har lyst til å gå bort og si hei til en søt gutt, men jeg står over. Ja. Men liksom tørre å ta sjanser, tørre å si hei, og tørre å liksom spørre om nummer eller Instagram. Yeah. Fordi det er da du connecter. Mm. Yep. Så alt i alt så tror jeg bare det å liksom skape tillit til de man jobber med. Og det at jeg har fått muligheten til å jobbe med alle de jeg gjør, det er helt sinnssykt. Kan du, også kjapt si noe om, liksom, hva tror du, når man jobber i det feltet som du jobber med, hva tror du andre brands ser på når de ser på din, på profiler som deg? Hva er det de ser på når de prøver å finne mennesker å gjøre samarbeid med? Jeg tror jo at det er veldig mange i dag som har veldig like profiler, fordi de kopierer og kopierer og kopierer. Ja. Men hvis man går inn på en profil og ser liksom at ok, shit, hun her gjør noe helt eget. Det er liksom,
det en helhet i det. Mm. Det veldig mange som prøver å ha streetwear, hiphop, alt det her inkludert i stilen sin, men plutselig så er det liksom, så skal man da ha 1000 andre stiler samtidig. Mm. Da blir det ikke troverdig. Ja. Så man må på en måte velge sin, litt sin stil og sin bane. En nisje på en måte. Ja, og jeg har skapt min nisje over mange år, og jeg har skapt liksom min stil over mange år, så mitt nettverk har liksom, det har bare tatt, det har tatt tid. Mm. Så det at jeg liksom har fått jobb med de brandsene jeg gjør, og sånn, sånn som vi snakket om, det at jeg bygde opp troverdighet med brandsene over lang tid, og jeg har gått i det for at jeg synes det er kult, ikke for at jeg kan få penger for det, jeg driter i penger for at det, enden så er ikke det som gjør deg lykkelig. Selvfølgelig skal du leve av noe, så jeg må jo fortsatt si ja til ting her og der, men så lenge jeg liksom kan implementere det i min stil, og liksom i mine verdier, så kan jeg jobbe med det. Og hvis jeg ikke føler, det er veldig viktig, og det som jeg har lyst til å si høyt på, er sånn, si mer nei enn ja. Yeah. Yeah. Og når det kommer til brands og deals, og alle de som har lyst til å holde på med Instagram, så er det sånn, si mer nei, for nei skaper verdi. Riktig. Og det skaper liksom, det skaper en nisje, og det skaper noe folk har lyst til. Det blir litt mer eksklusivt da, at du ikke bare hopper på alt mulig rart. Og det er det jeg savner i dag. Jeg ser veldig få som tør å gjøre det, og liksom folk kopierer hverandre i hytt og pine. Og jeg tror det er det, hvis jeg hadde startet et brand i dag, så hadde jeg tenkt sånn, hva er det som er eget med den personen her? Og jeg tror jo på personer som har personlighet, som jeg blir inspirert av. Mm. Så jeg vil liksom sette meg ned og tenke sånn, hvem er det jeg kan stå inne for? Hvem er det som har riktig verdi og personlighet som jeg kan stå inne for, som jeg har lyst til å skal gå rundt og snakke om brandet mitt? Ikke sant? Dette skal være folk som skal gå rundt og representere brandet mitt. Mm. Så om de er personer som ikke står for det jeg gjør, så kan ikke de gå rundt med det. Mm. Og det er sånn flere og flere brands har begynt å gå, og liksom gå i dybden nå når det kommer til influencer marketing og alt det her, så ønsker man heller å liksom se personlighet da. Mm. Jeg har et spørsmål, så når du snakket om, la oss si, din egen, eller egen stil da, når folk som har sin egen stil, jeg føler når du skal ha din egen stil, så tar du noen ting fra noen forskjellige folk som jeg personlig, de folka jeg synes har bra stil, og sånn jeg kan si, jeg prøver å gjøre til min egen også, er basically PJ Tucker, han spiller NBA, og Iman Shumpert. Jeg synes de har jævlig dope stil. Yeah. PJ Tucker er... Yeah. Men basketballspillere har stylister. Ja, okay. Ja, ikke han. Nei, han har ikke det, ikke sant? Ikke det. Men de er jævlig flinke til å klese, jeg er helt enig. Det er par av dem som ikke har stylister i dag, som utvikler sin egen greie, men... Så det er sånn, jeg føler når du lager din egen stil, så ser du på folk du ser på Instagram eller noe sånt, og så prøver du å putte det i deg din selv, egen, da, din egen stil. Da. Mm. Implementere det. Ja, implementere det, basically, da. Og, men som du sa, det er så mange folk som ser han rapperen der, den rapperen der, den rapperen der, og sier ok, alt det der er dope, og så plutselig har det på seg akkurat det de har på seg. Og det er ikke sånn det skal være, for du er ikke deg selv da. Men jeg kan si det at jeg tror det er en fin starting point, ja, hvis du gjør det sånn, fordi du kan lære mye av det ved å kopiere det litt, men så lenge du bruker det for å utvikle din egen stil, at du ikke bare går og blåkopierer liksom, men at Nei, men gjør det til liksom implementere det i din stil, så finn base ting som er der. Og så utvikler du din egen greie gjennom det. Så kan man jo ta en ting her og der, det er ikke det det handler om, men når man på en måte ikke skaper noe kreativitet rundt sin egen nisje, eller sin egen plattform, det er da på en måte, det er da det blir kopiering. Så jeg sier jo, jeg blir inspirert av masse folk. Men jeg inspireres liksom av materialer, fabrikker. Du tar litt fra alle, og så lager du din egen greie ut av det. Og så ser jeg jo, altså jeg har jo et helt album på Pinterest med bare liksom gamle hiphop, altså hiphop TV-personligheter og liksom sånn, som jeg liksom kan gå inn og se sånn, ok, de styler den med den. Ja. Det betyr ikke at jeg tar det plagget, det kan være den hoodien så fet utover den buksa. Ja, riktig. Farger bare, materialer, du bare tar, får inspirasjon fra alle mulige forskjellige steder. Da. Jeg gjør det veldig ofte gjennom filmer. Sånn, en av favorittrapperne mine av all time er Nas, og jeg synes han er en av de dopeste stilene av alle artister ever. Fordi det er sånn, så jeg pleier å gå tilbake til filmer som han var med på, og du bare ser på stilen hans. Det er sånn, han var så ahead of his time. Mm. Og da så bare prøver man å dra inspirasjon fra det da. Mm. Så det er mange måter å gjøre det på. Mm. Ja. Så lenge man implementerer det i sin egen stil, ja, og gjør det eget. Mm. Det handler om å gjøre det eget. Mm. Ja. Absolutt. Så også etter liksom jeg fikk muligheten til å... Jeg har jo laget 2 sko med New Balance. Ja, snakk litt om det. Og det er liksom sykt å få muligheten til det, å liksom være den eneste... Du er den eneste i Europa, eller et eller annet sånt, er du ikke det? Eneste jenta i Europa som noen har gjort det. Nei, det er dope, ass. Ja, ja. Men det er også liksom...
Jeg dør om deg. Det er også en mulighet jeg har fått for at jeg har bygd opp troverdighet over så mange år og brukt så og investert så mye tid i det. Jeg tror også folk må forstå sånn, jeg reiser hele jorda rundt, jeg connecter med folk fra hele verden. Jeg har vært i samtaler, jeg har suttet meg ned og snakket med folk. Det er så enkelt, men det er så vanskelig for mange. Og det er liksom, det å sette seg ned og snakke med folk, det var sånn det skapte mine muligheter, og det var sånn jeg fikk, plutselig ble jeg ringt i 2017, det var i 2017, det er ganske lenge siden. Og så sa, hei, da vil du bli med til Flimby og lage din egen sko. Oh shit. Og jeg bare, hæ? Mm. Og det her var sjefen i UK. Og etter det så begynte jeg bare å jobbe med det i internasjonalt da. Jeg kan bare stille et sånt kjapt spørsmål. Hvordan, sånn, jeg skal bare si, når jeg lager min egen sko på 2K, bare når jeg spiller det, så føler jeg meg, så føler jeg meg dritgast, skjønner du? Så hvordan var det i real life å sitte der og sånn, jo, jeg skal designe den skoen her, det er Ida som lagde den, og folk skal gå rundt med det. Ja, det er helt sykt. Men jeg, sånn, jeg snakker aldri høyt om det her, og jeg sa til deg at det er viktig for meg, jeg er liksom mystisk, jeg vil ikke dele for mye. Og jeg trenger ikke gå rundt og skryte om ting, for at de som vet, de vet. Ja. Og de som vet, det er de som skal vite. Nei, riktig. Og det er derfor jeg får jobbe, de jeg får jobbe med også, tror jeg. Og jeg tror det bare var helt, det var veldig surrealistisk når det skjedde, men når jeg ser tilbake på det, så er det bare sånn, en helt vild reise. Mm. Fra liksom å starte å jobbe med Nubans, 2 år etterpå så spør de om jeg vil det, for de ser at det er troverdighet i det. Mm. Og så plutselig så sitter jeg der og lager min egen sko, og det blir produsert, og den kommer ut, men det var one of one, så det liksom, det kommer ikke ut til verden. Ja, okay. Det er min egen sko som ble med Complex, og Heisnobiety, og de skrev om det, så var en helt sånn artikkel om dope, det. Dope, fy ass. Og så skjedde det samme i 2019, da fikk jeg lage en sommermodell, som også var helt sykt. Men jeg bare ser tilbake på det som en, det her er bare begynnelsen. Det har akkurat startet. Jeg har bygd opp det i mange år, og det her, nå er det så mange ting som skal skje fremover, som kommer til å ta helt av. Så jeg gleder meg veldig til det. Vi gleder oss til å følge med på det. Og så har jeg til sånn spørsmål. Du bruker mye tid på styling, streetwear, fashion, sneakers og sånn. Har du, skal du noen gang tenke å starte ditt eget, siden du snakket nå om du har designet sko? Tenker du det? Kommer det noen egen Ida-kolleksjon? Altså, jeg har jo, det kan jo være litt sånn, den har sikkert kommet ut når denne episoden kommer ut, men jeg har laget en ring med et norsk merke. Ja, okay. Vis den frem til kamera der borte. Bling, blau, blau, blau. Så den er veldig kult å få muligheten til det. Jeg har alltid liksom hatt lyst til å starte. Det er så mange som har sagt sånn, Ida, kan du ikke starte noe brand? Kan du ikke gjøre noe? Men for meg har det vært viktig sånn, 5 år nå, bygd opp min ting, min nisje, som folk må tro på først. Ja. Og så kan man da heller implementere etter hvert, når folk tror på det, den du er, den personen du er, så kan man implementere, ok, shit, et brand. Mm. Så ja, det kommer et brand til høsten. Ok. Som er mitt. Ok. Ok. Yes. Ok. Vi gleder oss. Men kommer det noe for gutta også, eller er det bare for det ladies? Det er det dummeste spørsmålet du noen gang har stilt, for du vet at jeg bare går i gutteklær. Ok, excuse me. Yes. Excuse me. Neida. Men det blir alltid unisex, og det er ringen også. Mm. Så, så alt er unisex? Alt er unisex, og det er det jeg tror på. Altså, jeg går mer i gutteklær enn jeg går i jenteklær. Mm. Mm-hmm. Og det har vært veldig viktig for meg å liksom, vise at vi jenter kan gjøre det også. Ja. Jeg har liksom vært, som vi snakket om, som vi for så vidt egentlig kan snakke litt om også, da, er at jeg liksom har vært veldig opptatt av at jeg aldri visst noe hud på Instagrammen min. Og det er viktig å si det høyt, at det er ikke noe galt i å vise hud, og det er ikke noe galt i det. Men man må huske, men det er ikke for alle. Jeg skulle ønske flere turte å kanskje ikke gjøre det. Mm. Og kanskje turte å på en måte si nei til det. Yeah. Og gå sin egen vei. Og det har vært viktig for meg å liksom stå imot det. Jeg har ikke noe, de som skal se kroppen min, de skal være spesielle. Mm. Og jeg har så mange unge jenter som følger meg, som på en måte ser opp til meg for den personligheten jeg har. Yep. Og da, og for meg å begynne å implementere at jeg skal vise kropp og hud, og så er det sånn, det er fint med estetiske bilder der man viser frem ting for en grunn. Det er ikke noe galt men, i det, men det er bare i konteksten. Man må ha riktig verdier bak det. Jeg trenger ikke å ha presset opp i rumpa i fjeset mitt. Yeah, og for meg er det sånn, vi trenger ikke å snakke så mye om det, for det handler egentlig ikke om det. Det handler om at jeg har så mye unge jenter som jeg vil vise at, har du lyst til å gå i begge klær, eller gutteklær, eller sneakers, så er det mye kulere. Gjør din egen ting liksom. Basically bare sånn, bare si sånn kjapt der, sånn, for meg, jeg har 2 lillesøstre. Så for å høre sånn, så er det jævlig dope å høre det. Sånn, hun, lillesøsteren min, hun driver jo og går bare med begge klær og sånn. Jeg sier, ja, men
Hva heter lillesøsteren din igjen? Hun heter Marie Claire. Shout out til Marie Claire. Men jeg tror det er viktig å bare ha balanse. Så har vi balanse. Jeg vil at folk skal fortsette med det. Det er fint med hud, men jeg kan ikke gjøre det. Og det er ikke sånn, jeg kan ikke begynne med det heller, for det går helt imot mine verdier. Så det her er min måte å gjøre det på. Det er sånn det kommer til å være. Det året her, 2020, har vært weird as fuck. Det har vært et veldig spesielt år. Og veldig utfordrende og veldig bare merkelig år. Det har skjedd så mye rare ting. Men samtidig så tror jeg det kommer mye godt ut av det også, fordi man får en mulighet til å gå i seg selv og tenke, reflektere litt og tenke på hvordan fremtiden skal se ut. Så jeg bare lurer på, liksom, hva er neste steg for deg? Hva skjer nå? Hva er neste steg for Ida? Jeez! Jeg har jo utsatt, eller jeg føler at livet mitt er på pause, som alle andre. Jeg føler alle et lite pause halvår. Men jeg tror, jeg var jo egentlig på vei, jeg hadde flyttet ut av leiligheten min i januar, og var på vei over jorda. Så jeg skulle egentlig ikke bo i Norge lenger. Oh. Så jeg kommer ikke til å bo i Norge lenger, tror jeg. Oh. Hvis ikke noe drastisk skjer. Ok, så du skal forlate oss? Jeg skal ikke forlate dere, men jeg tror at skal du få til store ting, så må du tørre å satse. Og den eneste måten du kan gjøre det på, er å komme deg til helvete ut derfra. Så jeg sier ikke det, men jeg føler at jeg har gjort det jeg skal i Norge. Jeg føler at jeg har fått til det jeg føler at jeg har fått maksimalt ut av det jeg ønsker i min nisje. Det er sikkert masse andre ting man kan være med på, bla, bla, bla. Men i min nisje så føler jeg at hvis jeg skal utvikle meg og bli større og jobbe med PR og kreative ting, sånn som jeg gjør, så må jeg ut herfra. Og jeg jobber med så mye flinke folk i utlandet at jeg gleder meg liksom til fortsettelsen. Så det neste steget blir å flytte og starte et liv. Shit, jeg ønsker deg mye lykke til det der, altså. Mye kjærlighet. Det er dritkult. Dritkult. Jeg vil bare spørre et siste spørsmål før vi går videre til et segment som vi pleier å ha mot slutten, og det er: hvilket råd ville du gitt til, hva skal jeg si, 18 år gamle Ida, før hun flyttet til Oslo, hvis du hadde kunnet snakket med henne i dag? Hvilket råd ville du gitt til den 18 år gamle versjonen av deg selv? Tør å gi litt faen. Ikke hør på alle rundt deg. Og tør å tro på dine egne drømmer, og tør å være med folk som gjør deg bedre, ikke bare for at du må, altså, tiltrekke deg de riktige folkene da. Og ta vare på deg selv. Og gi klem. Klemmer ut i. Men det her har vært helt amazing. Vi har holdt på lenger enn jeg trodde vi skulle gjøre. Ja, det var veldig langt, men sånn blir det gode samtaler. Jules, har du noen final thoughts? Se, han putter meg på spotten hver gang han gjør sånn. Jeg bare stammer, jeg kan si noe. Skjønner du? Det her har vært en veldig spesiell episode. Jeg vil bare si tusen takk til Ida Broen, som kom innom her og delte historien sin med oss. Vi setter veldig stor pris på det. Tusen takk. Og vi ønsker deg masse lykke til fremover. Og gleder oss til å følge med på reisen din i fremtiden. Tusen takk. Dette er På Ekte Podcast. Subscribe til oss på YouTube. Følg oss på Instagram @looknorth. Tusen takk til alle som hører på oss og som ser på oss. Shout out til Aman og Joni bak kamera. We out.